Da skal vi titte på en app som heter Formelsamling. Og Rune, det er vel matematikk, fysikk, kjemi dette går innafor? Ja, det er de tre hovedkategoriene som ligger under denne formelsamlingen. Vi trykker på ikonet som heter formler, og får opp da tre valg. Matte, fysikk og kjemi. Og som vi ser at det er en svensk app, men likevel, det er lett å skjønne det som står her. Vi får tak i den på vanlig appstore for det. Vanlig appstore, Ja. det er riktig. Vi kan for eksempel velge matematikk A, og vi velger sirkel. Da ser vi at arealet er pi r i andre, omkretsen er 2 pi r. Og for de som da har tillatelse til å ha med seg formelsamling på for eksempel prøver eller eksamen, så er den her fullt mulig å ta med seg. Den inneholder også i forhold til både fysikk og kjemi, elektriske og magnetiske felt. Vi har el-lær, vi har energi, vi har krefter og nedover. Og inn på kjemi så er det en del begrep. Vi kan regne energi, og vi kan regne trykk i gasser osv. Så denne appen er en stor samling av formler som er til bruk for både barneskole, ungdomsskole og helt opp i videregående. Hvis du skulle gi en karakter på denne her fra 1 til 10, Rune, hva ville det bli? Som formelsamling så er det klart tier. Lykke til med bruk av formelsamling.